Treningstips. Nå har jeg akkurat begynt å trene, men altså, jeg anbefaler dere virkelig til å begynne på treningssenter og ikke trene selv, fordi for meg funket ikke å trene selv, fordi jeg er veldig lat. Veldig sånn blogger i stedet for å trene og spise litt dritt. Og så hvis du først har medlemskap på et treningssenter, så vil du gå dit. Fordi du kan gjøre veldig mye på et treningssenter. På Alexia så kan du danse, du kan gå på sånne der styrkegreier, du kan sykle, du kan trene på egen hånd, og så du får litt friheten til å velge hva som passer deg, da. Jeg tenker, hvis noen tenker at jeg har lyst til å trene, men jeg synes ikke det er noe gøy å jogge, sånn som meg, så burde du kanskje vurdere å begynne på et treningssenter. Fordi at man får faktisk ikke fin kropp av å tenke at jeg ikke spiser i 2 uker, altså begynner å gå den veien og ikke spise sånn, fordi det hjelper ikke. Da får du bare sånn hengegreier. Sånn hengemage og hengelår og... Hva hadde du gjort om du hadde verdens høyre dømme en dag? Ja, hva hadde jeg gjort da? Kanskje jeg bare hadde... Jeg vet ikke. Skapt fred i verden. Neida. Eller, jo, egentlig... Jeg er så lei av nyheter, jeg synes det er skummelt å se på folk som har krig, jeg høres jo helt teit ut, men jeg synes ikke det er noe gøy å se på, liksom. Har du vært lubben i løpet av ditt liv? Ja, det har jeg. Jeg kan ikke akkurat sitte her og, nå er jeg tynn og nå er jeg fin kropp, altså. Nei, men jeg skal ikke sitte og klage heller. Hvilken linje og hvilken skole neste år? Endelig en som har fått med seg hvor gammel jeg er. Neida. Jeg tenker drama. Det er bare 2 skoler i Oslo som har Oslo, som har det, og det er Bjørnholt og Nissen. Jeg sier så mye dumt når jeg er nervøs. Jeg er egentlig ikke nervøs, jeg bare synes det er litt teit å sitte og snakke med meg selv. Hva fikk du i snitt? 4,5 eller noe? Bestevenn! Jeg orker ikke svare på sånne spørsmål om hvem som er bestevennen min og sånn, egentlig, fordi jeg har så mange av dem. Så det er mange. Jeg orker ikke sitte og ramse opp. Dere vet hvem dere er. Hva synes du om at mindreårig drikker, røyker og så videre? Altså, jeg kan kalle meg selv mindreårig, og selvfølgelig, altså... Jeg sitter ikke her og sier at jeg har ikke prøvd det, men... Jeg har prøvd det, og jeg har fått noen lærepenger, og jeg kan si at jeg kommer ikke til å gjøre det igjen på en stund. Så... Det er noe jeg har lært det selv, at... Det er ikke noe å prøve ut, egentlig, og det sier ikke jeg for å være en... Men... Ja, det er ikke noe poeng i det, altså du gjør så mye dritt i fylla, ikke sant? Og hvis du røyker, så går du bare, alt går utover deg selv, så det er ditt liv, men jeg synes ikke det er bra at man gjør sånt da. Hvor høy er du? Jeg er 1,67 cm høy. Stå på, du er pen, tusen takk. Hva er din yndlingsblogg? Ingen kommentar, for jeg har ikke peiling. Yndlingsbutikk? Å, herregud, hvorfor spør folk om sånne spørsmål? Jeg vet ikke. Ultra? Neida. Altså, klesbutikk, da er det jo, altså, jeg kjøper klær der jeg finner fine klær. Det er ingen sånn sted til bare, jeg må inn der, for der er det masse fine klær, liksom. Utenom sånn, på Gina og sånn, altså, det høres jo helt rart ut for noen som er sånn skikkelig motorfreaks og Gina-trikot, og bare, not, altså, ikke gå inn der. Men da, faktisk, mange kjedebutikker som har fine klær, som koster under 1000-lappen, da. Ja. Hva synes du om bloggen vår? Stygge tryner, faktisk. Sorry, men jeg har faktisk ikke sjekket den. Kaffe og kakao? Kakao, selvfølgelig. Altså, kaffe er godt, men jeg har sånn nære hodepinne-system, så jeg får hodepinne hvis jeg drikker kaffe. Det er dumt. Hav eller basseng? Basseng. Eller hav. Altså, jeg kan fortelle deg en hemmelighet. Jeg er redd for haier, så jeg hater å bade i havet. Innlingsfag på skolen, norsk. Nei og nei, nå kommer Katrine Amalie, det er en veldig god venninne av meg, som er slem, sier hun i hvert fall. Hva synes du om andre av banen, Nick? Bloggen eller personen? Vi kan starte med bloggen, eller vi kan bare si bloggen, for jeg kjenner ikke personen. Men gå på skolen min da. Bloggen er sikkert fint, jeg leser fortsatt ingen faste blogger, men jeg har vært innom den av og til. Jeg synes liksom alle på topplista er helt like, og jeg føler at hun går rett inn i den samme gjengen der, og blogger om hva hun kjøper, kjæresten sin, hvordan de møttes, og
det der. Så jeg føler liksom at det står veldig mye av det samme, men hun har jo 100 millioner lesere sikkert, siden hun er så høyt oppe, så det er sikkert en veldig fin blogg og greier. Og nei, jeg ser ikke på hun som en konkurranse, jeg ser ikke på noen som en konkurranse, for å være helt ærlig, fordi jeg konkurrerer ikke, det er ikke derfor jeg blogger, for at jeg skal opp på topplista og stå på førsteplassen og komme i aviser og stå der og si at jeg er en engel og jeg er perfekt og... Nei. Ja, jeg liker deg, Katrine, det er veldig kul. Og min store kjærlighet til Edvard, det kan jeg ikke svare på, fordi det har gått en måned, men jeg er veldig, veldig glad i han og har mye følelse fra han, så... Ja, så vi er sammen nå. Jeg er ikke sikkert vi er det om noen år, men det er det ingen som vet. Is eller bolle? Is. Langrenn eller slalom? Slalom. Skole eller fri? Fri. Meg eller rotte? Deg.